sammen, velkommen til en helt ny video, og i dag spiller vi mer Katteriket. Så, ja. Det var mange flere av dere som skrev fyll huset til Lasse med kyllinger. Siden sist gang så pranket han meg, i det huset der, det er mitt hus. Så pranket han meg, og da er det tid for å ta litt revenge. Så, ja, jeg har tatt og samlet opp litt egg her. Vi har laget en sånn der, en liten sånn kyllingfarm. Det kan jeg ta og vise dere i neste episode, kanskje. Eller denne, hvis vi rekker det. Siden vi har en del ting vi skal gjøre denne episoden. Ok. Så vi har et par egg her. Jeg håper bare vi får et par kyllinger ut av det. Så skal vi ta og ringe opp Lasse på Skype og høre reaksjoner til. Og jeg lurer på hva han kommer til å si når han ser bare fullt av kyllinger. Ok, vi kan bare begynne litt sånn her. Og bare... Ja, jeg trenger litt kyllinger i huset. Kanskje ikke dette er nok egg engang. Kanskje dette blir for lite egg. Jeg føler vi bare har sånn sinnssykt mange, men jeg håper det blir mange av det her. Det bør bli noen i hvert fall. Åh, det her blir for lite, tror jeg. Gjør det ikke? Kanskje vi må gå og finne mer etterpå. Kan de gå? Å nei, ikke gå ut. Nei, slutt. Sånn, jeg har ikke lyst til at alle skal gå rundt forbi. Jeg vil at de skal holde seg i husklasse. Dette er så stort hus, vet du. Vi må fylle opp hele huset med kyllinger. Så dette er garantert alt for lite egg. Så vi trenger flere egg. Og så skal vi ta og gjøre sånn at ikke kyllingene kan løpe ut. Eller nei, sammen det. Vi bare kaster alle disse eggene her. Og så må vi finne flere egg etterpå. Jeg tror vi tar og finner litt flere egg, rett og slett. Nei, vi har ikke noe mer nå. Og så kjører vi en timelapse på når jeg spammer dette huset med kyllinger, ok? Nå... Du skal få lov til... Too bad. Ja, siden Lars Erik, a.k.a. Lasse, du husker liksom hvordan du lagde sånne lydgreier? Ja. Her har du cirka et par tusen lydgreier. Sånn går det når du... Hacker du? Mjaumann. Jeg hacker frem alle kyllingene. Nei, jeg har en chickeninator nede. Oh my god. Skulle bare visst. Ja, det er bare å begynne å rydde opp, siden jeg orker ikke ha alle disse kyllingene i nabolaget. Jeg bare skrev ned lyden, altså. Wrecked boy. Wrecked boy. Det er du som har 1000 av de i huset ditt. You know what? I'm going to eat all the 1000. Åh nei, ja, vi ga han egentlig bare masse mat nå. Ok, da fikk vi i hvert fall pranka Lasse. Det er en bra ting. Også den som vant navnet til Trashinner. Hva heter den greien? Nå kan vi... Nei, han virker ikke. Sånn, nå virker han. Nå kan vi... Nei, han virker ikke. Sånn, nå virker han. Nå kaster vi mat. For det som virker han. Nå kaster vi mat. For det som tror jeg hacker frem kyllinger. Nei, jeg hacker ikke frem kyllinger, selvfølgelig. Det her bare tar alt for lang tid. Men det var verdt det. Mat og XP. Se, nå står han og dreper det. Au! What? Han slo meg gjennom. Jeg visste ikke det gikk an en gang. Ok, så vi holder oss unna det huset for en stund, så jeg orker ikke alle de der kyllinglydgreiene. Det vi må gjøre nå, det er vi må begynne å innrede plassen. Hva skjer her? Ok, du fant den, så her er en ny Lasse. Du fant den, så her er en ny Lasse. Jeg skjønner ikke de skiltene til Lasse. Kos deg med å finne alle 6. Jeg hører ikke noe. Jeg kan ikke høre noe i hvert fall. Har han gjort noe her nede?
What? Hvorfor er portalen min ødelagt? Hvem har ødelagt portalen? Har det skjedd noe her inne? Ja, jeg vet ikke om det... What? Jeg vet ikke hva som har skjedd. Jeg kan ikke merke noe i hvert fall. Jeg må sjekke resten av huset. Noe må ha skjedd. Og der står det. PPS går opp. Der er det mer. Parkour. Og hadde litt mange blad. Ok, Lasse skriver, eller jeg har litt mange blader. Hva... Nei, hva gjør han? Nei! Lasse! Nei! Nei! Nei, kom vekk! Lasse, slutt! Ikke ta de kyllingene over til meg. Åh, Lasse! Jeg håper de dreper han. Nå har jeg masse kyllinger. Oh my god. Lasse, var dette Lasse, hvorfor tenkte jeg ikke bare at han kunne gjøre det? Har vi et sverd her? Stikk! Vekk! Jeg vil... nå har vi drittmange kyllinger her. Ok, jeg får i hvert fall mye mat nå. Mat og XP. Se positivt på det. Hør på alle disse kyllingene. Seriøst, Lasse. Hvorfor? Dette var liksom min prank i Wrecked, skriver han. Nei. Jeg orker ikke all denne lyden her. Ok, det skal jeg huske til neste gang. Aldri ta med kyllinger til Lasse. Han tar de bare med tilbake. Der de tilhører. What? Oh my god. Nå får jeg en telefon også. Det passer dårlig. Gå på lydløs. Sånn. Har ikke tid nå. Jeg må drepe kyllinger, det er viktig. Er det mulig? Og så har han plassert blader i andre etasjen. Hva skal vi gjøre med Lasse? Han ødelegger serien. Kom her, jeg klarer ikke gitt han. Dette er sånn prank backfired. Slutt å ringe! OMG, liksom. Ok, jeg skal sjekke den øverste etasjen også. Please. Har han gjort noe? Yes, han har ikke gjort noe med tredje etasjen i hvert fall. Det er bra. Det er veldig bra. Og så begynner det å regne. Er ikke det perfekt? Regn og kyllinger og nei. Ok, så det vi må gjøre nå, vi må innrede plassen litt her. Vi må fikse det opp litt. Vi må tette igjen alle de her hullene, siden det ser ganske herpa ut. Og her aner jeg ikke hva som har skjedd. Det må vi også fikse på. Slutt å ringe! Jeg må bare ta og se hva det er. Så det var bare pappa. Han ringte 3 ganger på rad, så da tenkte jeg det bør være viktig, så da tenkte jeg bare ta den. Det var ikke viktig i det hele tatt. Han lurte på om jeg ville ha sjokolade på butikken. Ok. Jeg må ta vekk... Jeg orker ikke å ta vekk alt det her. Lasse, hva har du gjort med huset mitt? Lasse bare eier meg i denne prank-battle-greien her. Jeg klarer ikke å gjøre noe motstand. Jeg tror nesten vi har tapt denne krigen. Det går ikke. Ok, nå har vi i hvert fall tettet igjen nede. Så skal vi ha alle 3 ting og sånn inn der. Og det der. Og så tenker jeg vi har en mat-chest her, kanskje. Har vi en plass med sånn der... Nei, jeg tror ikke vi har sånn der flere... Ja, vent, sov. Skal vi sove? Ja, han er på serveren. Ok, skal vi se. Nå går jeg og legger meg. Ok, da var det morgen. Da spånte vi ut forbi her igjen. Oi, au. Sånn. Nå brenner solen. For et nydelig syn. Også der. Der er det... Skeleton med gulver. Skal vi se om vi kan få noe. Vi fikk Fire Protection Tourbus. Skal vi snike på Lasse og se hva han gjør. Han dreper kyllinger. Lol. Hva gjør Lasse? Oi, sånn med.
Han kan ikke se meg. Ok, nå skal vi snike litt på. Ok, han går opp i kaktusfarmen. Se nå. Der, se nå. Og se nå. Han har ikke sett oss. Vi sniker oss inn på Lasse. Nei, ja! Det var ikke oss. Det var i hvert fall ikke oss. Det var ikke oss. Det var ikke oss. Det var creeperen, helt random. Det har ikke noe med å gjøre, jeg lover. Ok, men det vi må ta og gjøre, vi må innrede litt her også. Jeg vet ikke hvordan vi skal innrede, liksom. Det er liksom problemet her. Det er hovedproblemet. Så jeg tror nesten vi bare sier at dette var en episode. Vi fikk i hvert fall kødda litt med Lasse og gjort litt forskjellige ting. Så kan vi kanskje... Hva skal vi gjøre i neste episode? Skriv hva vi skal gjøre i neste episode. Så jeg kommer virkelig ikke på ideer om hva vi skal gjøre i Katteriket. Nå føler jeg... Det er liksom Minecraft survival. Du bare går inn i verden og bygger huset ditt helt til du er safe for alle zombiesene og sånn. Så føler jeg... Det er ikke noe mer med mindre dere kommer med forslag da. Hvis dere sier sånn her, lag en utedo, eller en kattestatue, eller... Ja, det er jo litt vanskelig, men... Lag et eller annet i hvert fall. Så hvis dere vil at vi skal gjøre noe på Katteriket, jeg kan gjøre noe med Lasse, jeg kan gjøre noe med Jonas, vi kan gjøre noe sammen liksom, vi kan bygge noe sammen, vi kan et eller annet kult. Så hvis dere vil det, så kommenter, så kan vi kanskje få det til i neste episode. Tusen takk for å se på, håper dere likte. Hvis dere likte, legg en tommel opp. Tusen takk for å se på, ha det bra. Jeg orker ikke å ta vekk alt det her. Åh, Lasse, hva har du gjort med huset mitt? Lasse bare eier meg i denne prank-battle-greien her. Jeg klarer ikke å gjøre noe motstand. Jeg tror nesten vi har tapt denne krigen. Det går ikke. Ok, nå har vi i hvert fall tettet igjen nede. Så skal vi ha alle tre ting og sånn inn der. Og det der. Og så tenker jeg vi har en mat-chest her, kanskje. Har vi en plass med sånn der... Nei, jeg tror ikke vi har sånn der flere... Ja, vent, sov. Skal vi sove? Ja, han er på serveren. Ok, skal vi se. Nå går jeg og legger meg. Ok, da var det morgen. Da spånte vi ut forbi her igjen. Oi, au. Sånn. Nå brenner solen. For et nydelig syn. Også der. Der er det... Skeleton i gulvet må. Skal vi se om vi kan få noe. Vi fikk fire protection 2 boots. Skal vi snike på Lasse og se hva han gjør. Han dreper kyllinger. Lol. Hva gjør Lasse? Oi, så han meg. Han kan ikke se meg. Ok, nå skal vi snike litt på. Ok, han går opp i kaktusfarmen. Se nå. Der, se nå. Og se nå. Han har ikke sett oss. Vi sniker oss inn på Lasse. Nei, ja! Hallo alle sammen, velkommen til en helt ny video. Og i dag spiller vi mer Katteriket. Så, ja.
Ja, det var mange flere av dere som skrev fyll huset til Lasse med kyllinger. Siden sist gang så pranket han meg i det huset der. Det er mitt hus. Så pranket han meg, og da er det tid for å ta litt revenge. Så, ja, jeg har tatt og samlet opp litt egg her. Vi har laget en sånn der, en liten sånn kyllingfat. Det kan jeg ta og vise dere i neste episode, kanskje. Eller denne, hvis vi rekker det. Siden vi har en del ting vi skal gjøre denne episoden. Ok. Så vi har et par egg her. Jeg håper bare vi får et par kyllinger ut av det. Så skal vi ta og ringe opp Lasse på Skype og høre reaksjoner til. Og jeg lurer på han kommer til å si noe, han ser bare fullt av kyllinger. Ok, vi kan bare begynne litt sånn her. Og bare... Ja, jeg trenger litt kyllinger i huset. Kanskje ikke dette er nok egg engang. Kanskje dette blir for lite egg. Jeg føler vi bare har sånn sinnssykt mange, men jeg håper det blir mange av det her. Det bør bli noen i hvert fall. Åh, det her blir for lite, tror jeg. Gjør det ikke? Kanskje vi må gå og finne mer etterpå. Kan de gå? Å nei, ikke gå ut. Nei, slutt. Sånn, jeg har ikke lyst til at alle de skal gå rundt forbi. Jeg vil at de skal holde seg i huset, Lasse. Dette er så stort hus, vet du. Vi må fylle opp hele huset med kyllinger. Så dette er garantert alt for lite egg. Så vi trenger flere egg. Og så skal vi ta og gjøre sånn at ikke kyllingene kan løpe ut. Eller nei, sammen det. Vi bare kaster alle disse eggene her. Og så må vi finne flere egg etterpå. Jeg tror vi tar og finner litt flere egg, rett og slett. Nei, vi har ikke noe mer nå. Og så kjører vi en timelapse på når jeg spammer dette huset med kyllinger, ok? Nå... Du skal få lov til... Too bad. Ja, siden Lars Erik, a.k.a. Lasse, du husker liksom hvordan du lagde sånne lydgreier? Ja. Her er det cirka et par tusen lydgreier. Sånn går det når du... Hacker du? Mjaumann. Jeg hacker frem alle kyllingene. Nei, jeg har en chickeninator nede. Oh my god. Skulle bare visst. Ja, det er bare å begynne å rydde opp, siden jeg orker ikke å ha alle disse kyllingene i nabolaget. Jeg bare skrur ned lyden, altså. Wrecked boy. Wrecked boy. Det er du som har 1000 av de i huset ditt. You know what? I'm going to eat all the 1000. Åh nei, ja, vi ga han egentlig bare masse mat nå. Ok, da fikk vi i hvert fall pranka Lasse. Det er en bra ting. Og så den som vant navnet til Trash Inner. Hva heter denne greien? Nå kan vi... Nei, han virker ikke. Sånn, nå virker han. Nå kan vi... Nei, han virker ikke. Sånn, nå virker han. Nå kaster vi mat. For det som virker han. Nå kaster vi mat. For det som tror jeg hacker frem kyllinger. Nei, jeg hacker ikke frem kyllinger, selvfølgelig. Det her bare tar alt for lang tid. Men det var verdt det. Mat og XP. Se, nå står han og dreper det. Au! What? Han slo meg gjennom. Jeg visste ikke det gikk an en gang. Ok, så vi holder oss unna det huset for en stund, så jeg orker ikke alle de der kyllinglydgreiene. Det vi må gjøre nå, det er vi må begynne å innrede plassen. Hva skjer her? Ok, du fant den, så her er en ny Lasse. Du fant den, så her er en ny Lasse. Jeg skjønner ikke de skiltene til Lasse. Kos deg med å finne alle 6. Jeg hører ikke noe. Jeg kan ikke høre noe i hvert fall. Har han gjort noe her nede? What? Hvorfor er portalen min ødelagt? Hvem har ødelagt portalen?
Har det skjedd noe her inne? Ja, jeg vet ikke om det... What? Jeg vet ikke hva som har skjedd. Jeg kan ikke merke noe i hvert fall. Jeg må sjekke resten av huset. Noe må ha skjedd. Og der står skyld. PPS går opp. Der er det mer. Parkour. Og hadde litt mange blad. Ok, Lasse skriver, eller jeg har litt mange blader. Nei, hva gjør han? Nei! Lasse! Nei! Nei! Nei, kom vekk! Lasse, slutt! Ikke ta de kyllingene over til meg. Åh, Lasse! Jeg håper de dreper han. Nå har jeg masse kyllinger. Oh my god. Lasse, var dette Lasse, hvorfor tenkte jeg ikke bare at han kunne gjøre det? Har vi et sverd her? Stikk! Vekk! Jeg vil... nå har vi drittmange kyllinger her. Ok, jeg får i hvert fall mye mat nå. Mat og XP. Se positivt på det. Hør på alle disse kyllingene. Seriøst, Lasse. Hvorfor? Dette var liksom min prank i Wrecked, skriver han. Nei. Jeg orker ikke all denne lyden her. Ok, det skal jeg huske til neste gang. Aldri ta med kyllinger til Lasse. Han tar de bare med tilbake. Der de tilhører. What? Oh my god. Og nå får jeg en telefon også. Det passer dårlig. Gå på lydløs. Sånn. Har ikke tid nå. Jeg må drepe kyllinger, det er viktig. Er det mulig? Og så har han plassert blader i andre etasjen. Hva skal vi gjøre med Lasse? Han ødelegger serien. Kom her, jeg klarer ikke gitt han. Dette er sånn prank backfired. Slutt å ringe! OMG, liksom. Ok, jeg skal sjekke den øverste etasjen også. Please. Har han gjort noe? Yes, han har ikke gjort noe med tredje etasjen i hvert fall. Det er bra. Det er veldig bra. Og så begynner det å regne. Er ikke det perfekt? Regn og kyllinger nei. Ok, så det vi må gjøre nå, vi må innrede plassen litt her. Vi må fikse det opp litt. Vi må tette igjen alle de her hålene, siden det ser ganske herpa ut. Og her aner jeg ikke hva som har skjedd. Det må vi også fikse på. Slutt å ringe! Jeg må bare ta og se hva det er. Så det var bare pappa. Han ringte 3 ganger på rad, så da tenkte jeg det bør være viktig, så da tenkte jeg bare ta han. Det var ikke viktig i det hele tatt. Han lurte på om jeg ville ha sjokolade på butikken. Ok. Må ta vekk